her er det største, altså Bollywood-festivalen I Skandinavia, og har vært med oss, tror jeg, helt tilbake siden 2003. Så det jo helt usedvanlig hvor mye innsats man har blitt lagt ned. Og det Bollywood-festivalen tiltrekker jo mennesker fra hele regionen her, og ikke bare de med altså indisk og pakistansk, sri lankisk, bangladeshisk opphav, men også veldig mange norske. Så heldigvis, man ser at kultur ikke avhengig av å kunne nødvendigvis språket. Det holder at man glad I kultur som sådan. Jeg veldig glad for Abid kommet på den viktige festivalen som Mannfoldfestival. Og han åpner. Det ikke bedre følelse enn at Abid Raja som kulturminister åpner I år. Nasrullah, han har gjort en utrolig jobb helt siden 2003, og også før det. Jeg tror Bollywood startet vel på tidlig 90-tallet I Norge ble introdusert, og det mange som har jobbet med det, men Nasrullah, han har virkelig holdt dette vidt like, så det stor glede for oss at han med oss, og han setter så mye energi I dette. But I do think Mr. Qureshi has done a fabulous job with his team, bringing everyone together, making space, and bringing the community together so we can still enjoy this amazing festival. Noen dansere som blir nekta visum på grunn av pandemien. Så når det en festival, så jobber vi som en familie, alle sammen. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Bollywood Festival 2021. Isn't it fabulous that we can all be in the theater together, enjoying dance, cinema and music? I disse 19 år så det mer enn 500 dansere har vært gjennom og bidratt med at det ble et fargerik dans I festivalen. Og som kulturminister sa, mer enn 400 filmer vi har vist, og mer enn 350 musikere har vært gjennom festivalen gjennom den tiden. Jeg har faktisk må takke min familie deres tid jeg har brukt på festivalen. Because look at what you're loving, what you're loving me do.